Hei, jeg heter Hildegunn, og i dag så fikk jeg en rar idé om at jeg skulle prøve å spille inn en podcast. Som dere ser, så har jeg ikke sminke på, helt totalt uforberedt, men så fikk jeg en sånn innfall. Og av og til når man får sånn innfall, så tenker jeg at man skal faktisk bare go with the flow. Så det gjør jeg. Den usminkede sannheten bak denne strikkepodcasten. Jeg heter Hildegunn, sa jeg kanskje i sted. 40 år gammel jeg har blitt. Hvem skulle trodd? Jo, når jeg gjør sånn, så skal alle tro det. Og jeg bor i Oslo. Jeg er ikke fra Oslo. Men fra Kristiansund, som er i Midt-Norge. Nordmøre. Hun bor i Oslo, ja. Ganske sentralt, sammen med datteren min på 7 år, som jeg pleier å si at jeg er enestående. Det har så mange betydninger. Det betyr at jeg er tipptopp. Ikke alltid. Stort sett ikke, kanskje. Men i hvert fall det er oss to. Og katten vår, Pernille, som er 13 år, er hun blitt nå. Tjukk og god. Akkurat som matmor. Og jeg elsker jo å se på podcast. Det er liksom det ultimate kveldssysselen min. Når barnet er lagt, og katten har lagt seg på fanget, da setter jeg på en podcast og koser meg. Og jeg trodde jeg på en måte hadde nådd lavmålet kvelden før jeg fylte 40. Da satt jeg faktisk under mitt selv, strikket pledd, strikket på en sokk, og så på frøken K. Og jeg tenkte sånn, det her er ganske stusselig faktisk, å være snart 40. Det her er det du bruker den siste dag i 30-årene på, Hildegunn, det å gjøre det her. Du er litt trist. Men så da, synes det var faktisk veldig fint da. Og jeg kjente meg litt lykkelig inn i meg, så da tenkte jeg at nei, det er kanskje greit at det er greit å bli 40, da bryr man seg ikke så fælt. Og så tenkte jeg liksom at jeg kanskje skulle prøve å lage en podcast selv. Jeg tror ikke det kommer til å inspirere så veldig mange, men det kan hende at litt sånn hverdagslig alenemor-greie kan være en ting. Vet ikke, jeg har ikke funnet noen av de enda. I dag så tenkte jeg å vise litt hva jeg har strikket på de siste månedene. Dere vet jo ikke om det er de siste månedene jeg har strikket på det, heller ikke. Du kan bare stole på meg. Jeg har en bekjennelse. Bekjennelsen er at jeg er en garnsamler. Vi bor på 65 kvadrat. En voksen, et barn og en stor katt. Det er ikke kjempestor plass. Akkurat passet, altså. Vi har det fint. Men man tenker på hvor mye garn jeg har. Så begynner nesten varselklokken å ringe. For når jeg tok en oppsummering i slutten av året, i fjor altså, 2020, så hadde jeg 20 kilo garn. Og det var ikke medberegnet resta. Så det var kun de med banderole. Og det var da jeg innså at det her er jo ikke bra. Selv om alt er inne i skap og i skuffa, det vises jo ikke i det daglige på en måte, så er det jo en galskap. Og det har jo liksom samlet seg opp gjennom år, så jeg tok et grep og tenkte at nå skal jeg legge alt inn i et Excel-ark og få oversikt. Nå skal det bli nye tider. La det inn i Excel og fikk jeg ristet litt, og fikk kontroll da. Eller kontroll fikk jeg ikke, men jeg fikk bare oversikt. Og så har jeg begynt å strikke. Og så gula jeg ut det som jeg har på en måte strikket opp da. Kjempe tilfredsstillende. Problemet er jo ikke sant. Da driver vi å snikkjøpe litt da. Sånn at det var ferie og sånn, ikke sant. Norges ferie, jeg synes det er litt synd på meg selv da. For at jeg må liksom være i Norge. Selv om det er jo helt fantastisk, så måtte jeg liksom kompensere litt da. Med å kjøpe litt garn på ferie. Sant? Vi kjørte oppover til Kristiansund der jeg er fra,
Der har de jo verdens koseligste og fineste garnbutikk som heter Kaffebrenneriet. Det ligger i Vågen. Du har lyst til å være der hver dag, ikke sant? Og snoke og tafse og lukte og sånn. Og så hadde de fått håndfarget garn, vet du. Håndfarget garn. Med referanse til Kristiansund. Da kan jeg jo ikke, klarer jeg jo ikke å la være å kjøpe da. Kjøpte jeg to hesper med sokkegarn da. I fargen Sundbåten. Ligger garnet sitt i posen sin det. Så var jeg på besøk til tanta mi. Hun greide ikke strikk mer. Så jeg fikk beskjed om at jeg kunne strikke en genser til henne ferdig. I bomullsgarn. Blandet av bomullin faktisk. Strikket den, ble igjen sikkert 5 nøster da. Og de fikk noe. Hva skal man med 5 nøster bomullin på en måte? Så det ble noe ekstra i lagret da. Og så, når vi ikke kjører hjem, kommer fra Kristiansund, så, som den gode mora er, så tenkte jeg at jeg skal ta gode pauser og stoppe og ta med is og sånn. Underveis, det tar 9 timer å kjøre. Så da tenkte jeg at vi skulle kjøre innom Åndalsnesen-tur da. Liten omvei, men de har i hvert fall is der. Når vi var i Åndalsnes, så stoppet vi selvfølgelig innom Rauma Ullvarefabrikk. De har is der, de har garn også, vet du. 70% på pakka. Endte om å kjøpe litt der da, uten en plan. Stappet bilen full da. Da hadde vi fisk, og vi hadde bær, og vi hadde garn. Et barn baki der, og ja, en voksen som knapt får plass, fordi det tyter jo i alle ene. Og så, etter noen dager hjemme, så skulle vi opp i Telemark. Det skulle være på sånn økogård, Norgesferie, vet du. Og da stappet vi bilen full av venninne og sønnen hennes, og meg og datteren min, og alt vi trengte. Og så måtte jeg bare google når vi var i Bø en natt, hvor langt det var til Telespin. Ja, og det var jo på en måte ikke så kjempe, det var 20 minutter, sånn ekstra avstikker da, til den gården vi skulle på. Kjørte vi innom der også, kom der en halvtime før de stengt, og dro en time etter at de skulle ha stengt dem. Endte vi selvfølgelig opp med kjøp der, stappet bilen enda mer full, og det garnet ligger nå i posen sin, fortsatt. Så tenker jeg sånn, nå må jeg, altså jeg strikker jo hele tiden, jevnt hele tiden, men ikke motivasjon til å strikke store ting. Så jeg driver å strikke av sånn enkeltnøster og sånn. Og så har jeg funnet ut at jeg skal strikke med restegarn nå. Det er veldig smart å strikke med restegarn i livet. Problemet er jo at restegarn er jo ikke en del av den Excel-lista, sant? Sånn at det går jo ikke nedover. Det går jo nedover, men det går jo inn og ut, sant? Det går jo opp hele tiden. Jeg har strikket 2 pledd, skal vise dere, med restegarn, som jeg er egentlig veldig fornøyd med, som egentlig ikke passer inn i stua mi sånn sett, men jeg bare elsker det likevel, da. Og de er så gode og varme. Det ene er strikket med resta i tynt ull, det er sånn memory blanket, og det er stort, og det er digg, og det har jeg flyttet inn i, nå, når det er høst da. Flyttet inn i det, så det er kjempedeilig. Og så er jo det der aftenstrikk sitt pleddet, ikke sant? Det er strikket bare av resta. Alt av resta. Så det er litt sånne rare kombinasjoner innimellom, da. Sånn, tjups. Men, jeg elsker det. Men så er det Rauma pleddet. Det er fra aftenstrikk. Og da hadde jeg noe sånn lammullsgarn, det brune her. Lammullsgarn fra Nøstebarn. Og da hadde jeg liksom nok. Og så brukte jeg fin ull og Holst Supersoft resta til å strikke stripene. Og så kjempestort. Og det er sånn glad pledd. Jeg blir skikkelig glad av det. Og så fikk jeg ikke den der stripene langs med bare rot. Så det ble sånn stripet pledd, men jeg er fornøyd med det. Jeg synes det var kjempefint. Og så er jeg varmt, og det er liksom poenget da. Så da fikk jeg brukt i hvert fall den der nøstebarnhespen da, ikke sant? Super fornøyd med meg selv, litt stort prosjekt. Fikk brukt både resta og det der super lammullsgarnet. Men så har det bare gått nedover, vet du. Bare gått på sånne enkelte nøster og litt småpjusk, liksom. Så nå må jeg begynne å skjerpe meg igjen da.
har fått dilla på å strikke kluta, og det var på grunn av det, jeg husker jeg fortalte i sted, hvor tanta mi så ikke klarte å strikke den genseren ferdig, så jeg måtte strikke. Fikk jeg masse sånne bomullingarn. Det er for meg klut, det er ikke gensergarn altså, det er klutgarn. Strikka sånn. Klut. Klut. Ja. Klut, klut. Det var noe annet garn. Ja, et eller annet. Bambus, et eller annet klut. Så har jeg fått noen kluter da. Og det er liksom go-to-strikk for min del. Når jeg er liksom lei av livet, eller ikke livet kanskje, men lei av det jeg strikker på, så strikker jeg en klut. Og tidligere så har jeg bare strikket sånn, litt sånn mønster som sånn rett på en side, rett og langt tilbake. Men når jeg har begynt å få litt dilla på det, det er bitta mi i sine oppskrifter, det er litt sånn mønster. Sånn her liksom. Hvertfall du lærer fort på en måte hvordan mønstret er da. Og så blir det litt fint. Men hva skal jeg gjøre med alle disse klutene da? Liksom, er det stusselig å ha med seg hver gang noen flytter, eller du skal på en eller annen fest og ha med seg et par sånne kluter og en stikling liksom? Føler jeg litt sånn koronagreie. Får ikke si litt lei av kjøkkenklutene mine nå, vet du. Jeg er ikke lei av dem selv, men det regner med at folk liksom ikke har sånn like halleluja-stemning for en kjøkkenklut som jeg har, liksom. Hva gjør dere med kjøkkenklutene, dere da? Gir dere dem bort, eller? Jeg føler liksom de har selv, liksom. Det er ikke noe poeng, egentlig. Ingen som orker det, orker å kjøpe en kjøkkenklut, liksom. Jeg tar imot tips, altså. Så det har jeg strikket, og så har jeg strikket mye sånn våtta. Jeg har fått helt illa på våtta, og da har jeg også brukt ut resta. Funnet en resta som ikke har lagt inn i ekstraskjemmet, strikka. Våtta, barnevåtta, merino-rest, et eller annet, gud vet hva, tjukt sokkegarn tror jeg, på det hvite her. Som var her, tjukt sokkegarn, merino, så tenkte jeg skal ta og brodere på sånn. Oi, det var ikke noe fint sånn på bildet her sånn. En rev. Eller en rev, som man sier her på Østlandet. En rev, eller revansikt. Tenk deg på det her da. Og så har jeg strikket mye sånn tynne. Og de her er faktisk noen av de fineste våttene. Oi, de var ikke så veldig fine. De lå litt krøllene de. De her. De er veldig fine på, faktisk. Det visste dere. De var ikke så fine jeg visste dem så. De her. Har du sett her? Den kilen her. Så den er innmari fin. Sitter så fint på. Frøkenbotten. De har stikket i Pickles Pure Wool. Perfekt. Og så er jeg strikket i Kauni. I sånn lange trådsprang. Vet dere hva som skjedde da? Du strikker et par, sant? Og så er det jo ikke likt. Fordi at du skifter jo garnet etter en vått. Så hadde jeg jo brukt opp garnet. Da begynte jo, hadde jeg strikket den, så kom den. Så jeg måtte strikke tre par da, av den resten med Kauni. Så er det ett par her. Samme mønstre. Og så hadde jeg her. Litt lys der. Og så har du dem her. Startet lyst. Sånn. Så tre par fikk jeg da, av den lille resten med Kauni. Du skjønner det at det går jo ikke nedover. Det blir jo bare mer, ikke sant? Men så hadde jeg... Når jeg var første jobben jeg hadde etter studiene, så jobbet jeg på et sykehjem i administrasjonen der. Og da drev jeg skryt på meg, vet du, at jeg hadde begynt å strikke og sånn. Så var det en som jeg jobbet med, som var aktivitør. Hun hadde en bekjent som hadde en garnbutikk. Og så hadde hun som eide garnbutikken, hun hadde dødd. Så hun hadde så mye garn, en søppelsekk med garn. Og jeg var jo liksom nyutdannet, hadde ikke så mye penger og sånn. Så spurte hun om jeg ville ha den søppelsekken da, og jeg visste jo ikke verdien av noe, så jeg sa bare, ja, kjør på. Fikk en svær søppelsekk på jobben da, dro med en på T-banen og hjem, og det, altså nå i ettertid så har jeg jo skjønt hvordan skatt det var. Det var volmaisgarn, det har jeg fortsatt, det var håndfarget silkegarn, altså det var, bare liksom tenkte jeg så mye garn det var, og mye av det har jeg fortsatt. Og så var det også mye finull og tretråd og sånn, og jeg skjønte ikke på en måte verdiene som stikkegarn da. Det gjør jeg nå. Så nå har jeg begynt å strikke opp en del av det tretrådsgarnet, som kanskje ikke er sånn de fargene som jeg liksom hadde valgt selv da. Men det er jo helt supert å strikke opp da.
Så stikket det er Kambobornia sine votter. Hva de heter nå? Jeg burde ha forberedt meg. Jeg har ikke gjort det her før. Jeg tok det litt spontant. Jeg kan skrive det under. Strikket i tretrådsgarn. Tretrådsrauma. Tretrådsokkegarn fra Rauma. Et par i sånn blå-grønn-ish farge. Et par i rosa. Og det rosa har jeg innmari mye av. Jeg strikket der, så da fikk jeg igjen. For det går jo ikke helt neste med det ene eller andre. Så strikket jeg et par Ovid, ei Ovik, eller hva det heter, fra Skeindel sin sokkesamstrikk. Veldig fornøyd med de. De ser innmari svære ut. Men når de er på, de er, liksom, de er litt lange i mansjetten. Det er kanskje liksom det som jeg ikke er helt fornøyd med. Men sjekker jeg. Fin, eller? Jeg elsker de oppskriftene til Skeindel, ass. Nydelige oppskrifter. Fantastiske til selvbustikk, må jeg bare si. Det er noe av det beste jeg vet. Så det er det som driver på med det siste da. Og så har jeg strikket litt til venner og sånn. Og gitt bort sånn, til venner med barn. Votta, sokka og sånn. Så har jeg henne på 7, som også elsker ullsokka og votta. Så har noen med seg i dag faktisk. Det var litt kaldt i dag, så da vil jeg ha på ullvotta. Så det er jo kjempefint. Det tar jo sånn en tillitserklæring da. Og så er det strikket litt sokker, og det er jo en sånn rest da, vet du. Og da har jeg et sånn, vet du, en opalnøst da, sånn tjukk, stort. Og da får man jo to sokker ut av det hvis man sper på litt. Så er det liksom strikket her. Two color socks fra Jorge Locatelli. Min egen vri, for jeg kom på at jeg måtte ha en stripa litt sent, så egentlig skulle det vært blått oppi her, og så skulle det vært stripa. Så skulle den blå vært litt større, men ja, den ble som den ble da. Så jeg er fornøyd med de altså. Men det er jo for spesielt interesserte. Det er jo ikke sånn at jeg tenker at jeg skal gi bort det her til jul til noen. Det er jo ingen som har lyst på sånn, ingen av mine venner. De har jo gjerne sånn grå og hvit, og de vil gjerne ha sånne nøytrale ting. Dette er jo litt for sånn crazy. Så jeg vet ikke hva jeg gjør med det. Kanskje jeg bruker dem selv. Ikke så nøye på det. Og så var det jo den der samstrikken til Frøken K. Rosa samstrikk. Da måtte jeg liksom... det var veldig fint med Excel-skjema, skjønner du? For da kunne jeg gå inn og filtrere. Jeg vet at man kan gjøre det på Revolver, men det er ikke giddet. Kan filtrere på farge. Så jeg filtrerte på rosa. Og så letet jeg lagret, og så fant jeg på en måte det som var rosa. Nå skal jeg vise dere noe. Det er her. Se på den her. Det er Oslo lua. I, vet dere hvordan garnet er? Det er cashmere. Det er 100% cashmere. Ok. Jeg er litt tjukk, så jeg ser litt rar ut med lue. Men sånn er det. Lue til folket. Så den sitter altså helt supert på. Det er noe av det beste lua, og så er den rosa, og ja, så den er håndfarget. Og det garnet her, det fikk jeg faktisk av en kompis som ja, jeg bodde av naboen hans før, og så har vi jobbet sammen for mange, mange, mange år siden. Han jobber med noe helt annet nå. Og en gang så var han på guttetur til London, nei, til New York. Han elsker mat, så skulle på sånne gourmet-restauranter, og så sa jeg, åh. Jeg skal gjerne dra til New York, men da skal jeg være der for å dra på Pearl Soho, for de har litt sånn, det drømmer om å dra innom Pearl Soho, for de har så fin karen. Så gikk det et par uker etter han kom tilbake fra ferie, så fikk jeg postpakke i posten. Og da hadde han altså blant annet kjøpt to hesper av dette garnet her. Pure cashmere. Jade heter det. Mongolian cashmere. Det er altså det mykeste garnet du kan tenke deg. Det er som å... altså, det er mykere enn katta mi. Hun er myk, altså. Så det er en strikke. Da brukte jeg litt over et hespe. Jeg fikk to. Og så sjekket jeg prisen, fordi jeg tenkte sånn, åh, da skal jeg gjerne strikke ei til. Bare sjekke om noen som har det, liksom. Ja, Pearl Soho hadde faktisk samme type... cirka samme type farge. Og akkurat samme garnet. Kostet $50 hespe, det.
Så det ble ikke helt ut til da. Men da strikket jeg en mindre versjon til min datter på 7, selv om jeg føler at 7-åringer som går på skole, og de får lus, og det, de kaster luene sine begge mellom ut i sølpet og sånn, fortjener kanskje ikke en kashmir-lue. Men det kan brukes til sånne helgeting da. Siden jeg ikke hadde nok til Oslo-lue, så ble det en sånn versjon med brettet og kant. Strikket den sammen. Og så laget jeg en sånn pikå-kant her, med ett kast og to rett sammen hele veien igjennom. Synes den ble fin. Har ikke festet tråden, for den ble litt kort. Den gikk liksom hit, så jeg er litt usikker på om den strekker seg i vask, så jeg må prøve å strekke den i vask og se om den på en måte må forstrekke den. Hvis ikke, så må jeg faktisk rekke opp og lage den kanten, den brette kanten kortere, sånn at den sitter fint på. Og det tenker jeg, når det er så dyrt garn, så tar jeg den jobben også. Det er helt innenfor, liksom. Så det var rosa, og så hadde jeg også strikket de her i rosa strømstrikken, de to. Og så nådde jeg ikke den der, den fikk ikke blitt med. Og så hadde jeg et par ullsokker, også i den resten garn, som jeg strikket til niesa mi på 12. Jeg hadde så lyst på sånne ordentlige ullsokker, sånne raggsokker. Da følte jeg meg som en supertante, som jeg kanskje ikke er da, men da følte jeg meg som en supertante. Jeg satt på fjellet og strikket ullsokker. Så sånn er det. Akkurat nå så holder jeg på med surprise sokker. Restesokker igjen da. Så det er det samme garnet, restene fra det her, opphallgarnet. Og så har jeg prøvd å stripe den her. Det er sånn ren ull fra Nille. Rest. Og så er det Fabel. Og så er det også den ren ull, sånn gul. Men den mislykte jeg seg litt med. Skal jeg gjort det på nytt igjen nå, men det gidder jeg ikke rekke opp, for det her er også når det sokker, så jeg ikke vet hva jeg skal gjøre med. Her er det egentlig gul strippe, ser du det? Der er gul strippe. Der er gul strippe. Så er jeg så mye gult i garnet, så det ble litt forsvant litt den gule strippa da, men det får være. Det er gode sokker i hvert fall. Dette er litt sånn etter mitt eget hode, men jeg har jo innsett at, at de ligner litt på å stikke bak en ull 3 sin oppskrift. Så jeg kan selv, jeg har ikke kjøpt en oppskrift da, for det her er etter mitt hode, men jeg har innsett i ettertid at det ligner på den sokken. Sånn at jeg gir det kredd da, for den her, faktisk. Og jeg skal kjøpe oppskrift da, fordi det synes jeg den fortjener faktisk, for det er morsomt når folk prøver seg, unge folk prøver seg å lage oppskrifter, og da synes jeg de kan få en litt for det. Så her er sokken, og så har jeg begynt på sokk nummer 2. Det må jeg gjøre med en gang. Jeg er en sånn som strikker en ting av gangen. Det er litt sånn utypisk egentlig. Før så var jeg sånn som hadde masse ting på gang hele tiden, og ble dritstresset av det rett og slett. Så jeg måtte bare gi meg med det. Jeg måtte liksom ta et valg. Det er en ting av gangen. Og så stresser det meg mindre. Da blir jeg ferdig med feste tråder, stort sett da, bortsett fra, ikke sant, det her har jeg ikke gjort det på. Men stort sett så feste jeg tråder, og så er jeg ferdig med, og så legger jeg det oppi. Jeg har sånn eska, jeg drev å putte ting oppi da, og vise dere. Jeg har eska satt putte ting oppi, og så har jeg på en måte her sokker, og der våtta, og så finner jeg det lett. Og hva gjør jeg med alt? Jeg har jo, nå begynner jeg å få ikke bare så mye garn, vet du. Men jeg har så mye ferdige prosjekter. Hva gjør dere med ferdige prosjekter, dere? Jeg selger jo ikke ting, liksom. Jeg er ikke et sånn strikker. Jeg hater jo å strikke liksom, på kommando eller på bestilling. Det er det verste jeg vet. Jeg har lyst til å strikke det jeg vil strikke. Med det garnet jeg har lyst til å strikke med. Og de fargene og mønstrene. Jeg har ikke lyst til at noen skal komme med en sånn bestilling. Og si sånn, jeg har lyst på et par rullestrikket skjerf. I grått. Så stort som mulig. Da dør motivasjonen min, egentlig. Så det kan jeg ikke. Jeg må faktisk gjøre det jeg vil, når jeg vil det. Sånn her har jeg eska. Så her har jeg fullt av våtta i det her tilfellet. Så det ser litt fint ut da, ikke sant? Men det er jo hårding det her også, selv om det ser fint ut i eska og sånn. Men jeg må jo kjøpe meg nye esker hele tiden, for nå er våtte esker med full. Kanskje jeg har både våtta og lua der, for eksempel. Så nå har jeg våtta
plastkasse, og så må jeg ha en sokkekasse, og så må jeg ha en klutekasse, og så plutselig så har jeg jo et kjempefint på kassa, eller sånn eske og buksa. Det blir litt mye, ikke? Så, ja. Så jeg har ikke lyst til det, det er så kjedelig å selge, jeg har lyst til å gi bort det. For hvis jeg selger, så blir det en sånn forventning om at folk liksom tror at jeg kan strikke på bestilling og sånn. Jeg gjør ikke det. Det er hobbyen min, liksom. Det er ikke jobben min. Jeg har en jobb, som jeg trives godt i. Og det her er bare liksom fritiden min. Det skal være lystbetont. Men det her var egentlig første gjennomgang. Nå tok jeg liksom en halvtime etter jobb, før jeg hentet på skolen. Og nå er det fredag, og vi skal lage lasagne sammen, og jeg skal hente på skolen. Og vi skal se på film. Det er sånn vi gjør, da. Egentlig så hadde hun lyst på Hense Maurits, ukjent hvilken grunn. Hun er ikke så veldig opptatt av klær, liksom. Men et eller annet på Hense Maurits som appellerer. Men jeg orker ikke på Hense Maurits på en fredag. Men så kjennes jeg igjen, kanskje. Ja, orker egentlig ikke det. Så jeg prøver en sånn første gjennomgang på det her, og ser om det er gøy. Hvis ikke det er det, så var det gøy for meg, da. Så fikk jeg en halvtime der jeg fikk prate med noen. Jeg satte på hjemmekontoret og kokkulert i hele dag, og det har jeg gjort siden mars 2020, med et jobbbytte der i midten, på en måte. Så jeg føler jeg veldig god på å snakke til skjerm, da. Det har jeg lært meg i pandemien, på en måte. Innmari god på å snakke med folk på skjerm. Så selv om det ikke er noen som jeg ser nå, så kanskje jeg har fått en spisskompetanse på det, da. Heia Teams! Men da prøver jeg med på det her, så ser vi hvor det bærer, og så, hvis ikke, så får datteren min sitte og være flau over denne videoen om en tiårs tid. Så det lever jeg godt med. Det kommer hun til å bli flau over meg mange ganger. Men hun får hvertfall varme ullklær, da. Så hun er ganske heldig lær. Ok, ha det!